Første butikken var i 94, men vi startet på høsten 93. Vi fikk så mange nei. Vi skulle prøve å leie lokaler. Og da var svaret, hæ? Kun kaffe? Nei, det går ikke. Første dagens omsetning var 2000 kroner. Og vi solgte 11 kopp kaffe. Og nå vi selger mellom 15.000 til 16.000 kopp kaffe per dag. Og har en omsetning hvilken er nesten over 1 mil per dag. Kaffebrenners konkurransefortrinn, det tror jeg at det er mange. Og så er det en god og jevn fordeling av produktkvalitet, opplevelser, service. Vi er jo med både i drikkemarkedet og i bønnemarkedet. Har nå eget brenneri i tillegg til å kjøpe fra andre. Så vi er nok Norges største detaljist på bønner. Vi er ufattelig stolte at vi har kontrakter fra nummer 1 til nå den nummer 42. Og at det er ingen som er lagt ned. Gøy på jobb er hele linja egentlig. Jeg ofte sier at vår jobb er ikke det motivert folk, vår jobb er ikke de motivert folk. For folk er alltid motivert når de får en jobb. Og jeg er fornøyd hvis du er her ett år eller 19 år, så lenge du har en god opplevelse med kaffebrenneriet. Hvert kaffebrenneriet på sitt lokale sted har betydd ekstremt mye de siste 25 årene på å skape en plass der det er godt å bo. Der det er godt å vende tilbake til, og en plass som du kaller hjemme.